Jaha, Terje, hva har vi funnet på i dag? Nei, det er jo brødrene Hofstad på tur igjen. Jaha. Det er jo vår, og vi sprenger ut. Ja. I dag har vi rotet oss så vidt på Levangssida til elva. Og vi skal ikke ha noen diskusjon om hva som er rett side til elva, for det at det blir så ufruktbart. Ja. Og vi er jo oppe i våres barndomsgreng. Ja. Og vi tenkte jo da å feste det på film. Vi er jo sikkert like mye for oss som har vikset opp opp igjen, som det er for seerne, men det er jo forhåpentligvis litt interessant for dem også. Og så er det videre en diskusjon da om hvordan heim kom først og sist opp igjen. Sånn kronologisk, så for å gjøre det litt sånn lokalhistorisk interessant, så har vi tatt det som utgangspunkt. Jaha. Og vi kommer ikke til å gå inn på nåværende eiere og sånt. Vi holder historiene tilbake til våres tid, som da sluttet på 70-tallet. Ja. Ja. Vi har jo klødd oss i høvet da, over hva denne grenja egentlig heter. Morfar, han nevnte at på folkemunnet, i hvert fall i en periode, ble kalt for kattnagelgrenja. Og det var vel fordi at de ikke var helt enige i naboene i sin tid. Ja. Men vi har ikke hørt noe annet navn på heller. Nei. Men som en kuriositet, ut på åkeren hen, på 1920-tallet, så hadde de jo fotballag oppe i grenja her. Og det gikk i hvert fall for Rætholdet. Ja. Så som det er Rætgrenja, eller ja, nei, det vet vi ikke. Ja, for hovedgården heter Rætan. Ja, og dit skal vi snart. Ja. Ja. Ja, og vi skal jo ta det her i kronologisk rekkefølge. Og den første heimen som fantes i grenja her, det var Rætan gården, som er bakom meg nå. Ja. Det vises jo litt sånn bilder fra forskjellige kanter mens jeg prater. Vi vet ikke akkurat når denne gården ble sett opp igjen. Men altså, navnetypen, Rætan, antyder jo da at det var fra en plass mellom år 1000 og år 1300. Uh-huh. At denne gården kom på plass. Og da den nærmeste gården til denne her, altså hvis vi tenker oss den tiden, ja, så var hovedgården som Rætan antagelig sprang ut fra, og øverinnan, som vi viser et bilde av nå. Men vi viser den fordi at den har hatt en egd mye til jorda oppe i grenene her, og den gjør vel det for så vidt fremdeles da. Ja. Det er fine gamle hus på Rætan. Vi ser uthus her med teggelstensbotten. Ja. Det er litt sjeldent. Vi stør også litt på Skogns historie av og til da, og ifølge bind 6.1 så var det en gammel Pia Røsta som fikk sette opp dere husa her i 1927 da. Ja. Han bodde i 20 år før han solgte til Sverre Røsta, og det var sønn. Og det var en Sverre som hadde gården i våres tid. Ja. Og som vi lovte ut, vi avslutter historien i våres tid. Ja. Det var en forferdelig bakke. Vise. Så hva var neste heimen som kom etter gården Rætan? Ja, dere så jo bakken. Nå er vi faktisk oppe i Øverolla. Ja. For Øverolla var plass nummer to i grenja våres da. Mm. Den første husmannsplassen, som er kjent, den lå under Rætan på 1700-tallet. Og senere så lå den da under Øverinnan. Så den bytta. Og det er den herren som er rett bakom åsen. Og den er nevnt allerede i 1723. Som husmannsplass under Rætan. Det er rart å tenke at i starten så var Olla den plassen her, og ikke Nærolla som vi skal se senere da. Mm-hmm. Men sånn var det. Først så var det en husmannsplass oppe her,
Og som vi forstår det da, så står den heimen som nå står her, den står på samme plassen som husmannsplassen sto. Og når det gjelder huset som nå står igjen, heimen som Ellen Granli kjøpte i 1946 der, og bodde i den fra rett etter krigen og inn på 70-80-tallet. Og hun bodde her på årets tid. Ja, jeg husker. Vi vet ikke akkurat når huset her ble bygd da. Men de ser ut til å ha stått i stund. Ja, de har sett til å ha stått ut da. Ja. Men da må vel vi ned igjen vi da for å ta neste plass. Ja. Det må vi. Ja, da har vi kommet til den tredje hemen i rekka. Og den er egentlig litt vanskeligere. Det vi snakker om, det er retrua, som også er kalt retlia. Og første gangen er nevnt med noe tilknytning til heimen, det er i 1834. Ja. Hva heimen het den gangen, det vet da foglarna. Men det sto i skrivene, så var det henvist til Reitanvall. Ja. Etter det så var han nevnt i folketelling i 1865 som Reitansvedjan, hvilket da antyder at heimen, at de svidde skogen for å rydde den. Ja. Og hvis vi forstår ting rett, og det er jo oss da, så det er jo ikke sikkert. Nei. Så var Reitlia, Reitrua og Reitansvedjan samme plassen. Åh. Men heimen har flyttet en gang. Ja. Og vi husker på sistplassen den var. For det var jo her. Her hadde ja. Nils Gran hus. Ja, riktig. Ja. Nils og Greta Gran. Ja. Og det var akkurat oppe på pynten her, det. Ja. Og helt innholdt ved en hus her på. Ja, samme. Og rett på andre siden så hadde den oppe i Gran hønhuset sitt. Ja. Og det er jo litt... litt endret på, det lå vel litt lågere, det er kanskje ikke gjerne nå da, men det var rett ved siden til å si. Ja. Men det fanns en beskrivelse på den første plassen, og det, der sto det Reitrua lå mellom Reitli, altså det senere Reitli da, med andre ord, og Trøbakk, øvre siden av veien. Og det må jo da bety at den opprinnelige Reitrua, den lå oppimot her nånstads. Oppimot krattet her. Mm. At det lå såpass langt opp. Ja, ja. Og så ble det flyttet ned hit da. Jaha. Som sagt, Nils Gran, han kjøpte jord til Reitan i 1910. Og så bygde han heimen, og da hette han Reitli. Ja. Og som sagt, det er den heimen vi husker på da. Ja. Så da var vi ferdig med Reitlia. Og den neste plassen i rekka, det var hjemplassen vår, Sølmann, som da stråler bak meg her. Ja. Ja. Første husmann som er nevnt her, han var nevnt her i 1849. Men det er mulig at plassen ble rødda til noen annen før i det da. For Skogns historie nevner en Nils Thomassen Bergplass, ung ridende jeger som busette seg her i 1837. Og det er jo rart om han ikke hadde, om han ikke rødda plassen når han busette seg her da. Ja. Og han kan være førstemann som var oppe i Hølmann. Allerede i 1837. Men det er uansett den fjerde bostaden her i Grena da. Denne heimen har visst nok stått på samme plassen i hele historien. Ja. Det huset som vi vokste opp i på 60- og 70-tallet er ikke dem som står i dag. Og ikke uthuset heller. Ja. For de har jo da virkelig skiftet ut etter en brann en gang i tida. Men, som en liten kuriositet, det er et verksted helt ute på kanten der. Ja. Og det var i det verkstedet at jeg mistet fingertuppen min. Ja. Så det har stått der i hele historien. Og så er det da en liten rar ting i forbindelse med matrikkelen som jeg ikke har klart å løse. Det har vi hatt bruksnummer under både øverringene og reitene, men det er da sikkert på forskjellige tidspunkt i historien. Ja. Det har vært sånn.
så sånn er det. Men i dag så er jo da husa, de er jo fradelt, og jorda her, den, det drives jo av ringene. Ja. Ja, en liten flytting til. Og vi står jo nå da framfor Nerolla. Mm-hmm. Og det skulle jo tro var en av gammelplassene, men det er jo altså ikke det da. Første gangen det var den herre husmannsplassen, for det var det det var opprinnelig, ble nevnt. Det var i 1865 i folketelling. Men fantes ikke i 1835. Vi har prøvd å finne ut om Nerolla var husmannsplass under Reitan eller Rinnan. Og det var altså da ikke så greit til Otto. Men vi vet i hvert fall at Olla ble fradelt Rinnan opprinnelig. Så det betyr vel at Rinnan på et eller annet tidspunkt har overtatt jord etter Reitan. Husa her, de er fra 70-tallet. Og det kan vi se med sånn rimelig sikkerhet. For vi sto jo hjem oppe i Hølmann og så på brann her i Olla. Ja. Og det var sånn rundt 1970. Ja. Og vi husker jo godt da fra den tiden Arvid Olla og Ingrid Olla og Arne Olla. Ja. Det var dem som var her i våres tid. Ja. Da er vi jo ferdig med de fire husmannsplassene. Hva var den neste heimen som dukket opp etter dem? Jo, da er vi jo på Overolla en gang til da. Og vi har ikke noe annet navn, offisielt navn på denne plassen, annet enn Olla Øvre også da. Mm. Men i våres tid så ble det jo kalt for Moanhuset. Mm. Ja. Historien var at han Malakias Mikalsen, som var bygdeskredder, han drev det Øverolla i 1880-1920. Så selgte han Øverolla i 1920, og så bygde han seg en heim. Helt inn med skogkanten. Og grunnmuren er jo bakom her da. Mm. Der sto jeg en veldig pen liten stue. Og han som bodde i våres tid, han var veldig interessert i sjakk. Så han er årsaken til at jeg får 1500 i rating på sjakk ut til dags. Jaha. Så det lærte jo mye til å gjøre. Og som enda en fotnote. Vi har fra noen lunde sikre kilder at den tømmerkassen som sto oppå her nå, den ble plukket ned og tjener nå som høtt litt lenger nord i fylket. Åh. Har vi da fått høre av av noen lokale kjente her. Åh, ja. Så det huset, det tømret i huset brukes enda i dag. Ja. Ja, vi står jo da fortsatt oppe på Øverolla og fant ut at vi måtte se litt på utsikten. For den er altså ikke dårlig oppå igjen. Nei. Det er jo grunn nok til å flytte hit. Ja. Men vi skal ikke det da. Nei. Men vi ser jo Aker. Både fjord og Aker og Drones og langt inn på røra. Ja. Det var imponerende i fin vei. Ja. Ja. Ja, da har vi flyttet litt på oss inn en gang. Og rett bakom meg nå, så har vi Nyheim. Ja. Og dere her, den heimen dukket opp i 1946 og var en av de aller siste han. Tredje sist, faktisk. Ja. Og her var det sønnen til Nils Gran, som i 1946 fikk fraskjeld tomt ifra Reitli, som vi har snakket om. Ja. Og da bygde han seg hus akkurat her. Og det er samme hemen som står her i dag. Bolighuset er litt påbygd, og garasjen, den har jo vært et pent bygg. Ja. Men heimen er der, og dette her er altså heimen etter en Otta Gran. Ja. Ja. Og neste heim på lista, den heter Trøbakk. Og her er jo egentlig historien enkel. Døtteren til han Nils Gran er på Reitli. Hun og svigersønn, som heter Ingemar Berg da, de fikk fraskjeld en liten flekk oppi hjørnet her.
Og så bygde de hus der i 1951. Og da fikk den heimen navnet Trøbakk. Og det er litt rart egentlig, for at den der bakken i over hen, den kalte vi for Trøbakken. Ja. Og da trodde jeg at det var fordi at det var en sånn bakke du skulle greie å trø opp på sykkel. Jaha. Men så viste det seg det at historien var en annen. For det var selvfølgelig reittrøa. Jaha. Og bakken oppom der. Ja. Derfor heter det Trøbakk. Og mens vi står her da, så kan vi bare snu oss. Du kan bare snu kameraet litt grann. For det siste huset som har kommet til i Kattnagelgrenda, det er det huset som vi har nedom her. Ja. Det kalte vi for Størseth-huset. Ja. Etter han Per Størseth som sette opp i sin tid. Eiendommene på der, den ble registrert utskjært i 1989. Men jeg mener jo at det huset der sto der allerede når vi bygde her. Ja. Og det var jo 15 år før. Ja, ja, ja. Så der vet vi ikke helt, men i dag så står det rettelig på skiltet til det huset da. Ja. Ja, da avslutter vi med altså snikfilm litt av Verdalen. Ja. For det er jo noen plass som bor der. Men det her var altså da Kattnagelgrenda og hvordan hjemene kom til i hvordan rekkefølge. Og det ble litt mye tal, og det ble litt få saftige historier, men de saftige historiene, dem tenkte vi ikke å ta med på film eller da, for vi liker jo ikke å bli saksøkt og sånt. Nei. Så her er en fin film for oss å sitte og se på når vi blir gamle i år. Ja. Og mimre om hjemstedet. Uff, ja. Ja. Så sånn ble det. Ja. Hei då!